Ja, da er vi kommet på oppgavene. På ligning med brøk, del 2. Og oppgave A, den er 2x deler pluss 1 er lik x halve, x 2 deler pluss 2. B, tre x fjerdedeler pluss en er lik to x tredjedeler pluss to. C, fem pluss x femtedeler er lik x halve, x todeler, minus 4. Så. System. Nok en gang, du trenger ikke å sende prøv, men du kan gjerne foreta en liten sjekk for å finne ut om det du har gjort kan være riktig. Løsningen kommer på neste video.